Forventningene mine til studiet på NTH var jo at det var en markedsrettet utdannelse. Jeg fikk jo veldig mange jobbtilbud. Akkurat nå til daglig så er jeg ute i et prosjekt for Statens lånekasse. Begynn å fokusere med en gang når du begynner, ikke vente langt ute i studieåret. Hovedprosjektet er litt spesielt hos NTH, fordi vi skriver ikke bare en oppgave, vi lager et produkt. Vi har karrieredager, de har karrieredager, hvor du kan møte bedrifter og sende søknader og få kontaktinformasjon. Så jeg tror de fleste har fått seg jobb innen studiet over. Så akkurat nå i de prosjektene jeg holder på med, så er det .net og skjermbildeprogrammering. Det er en ting som er veldig positivt for så vidt, at du kan at når vi hadde prosjekter, så jobbet vi ofte på tvers av linjene også. Så vi kunne lære av det andre hadde lært i sine forelesninger som vi ikke var på. Jeg sitter jo på det som heter Konan Live Team, som er de som egentlig fikser alle bugs som oppstår på live. Altså på de serverene som spillerne er på. Da vi var ferdig med hovedprosjektet, så hadde jo samtidig vel tilbud om jobb her. Jeg var med på veldig mye moro i løpet av de tre årene jeg gikk der. Blant annet så arrangerte vi tur til Hemsedal, og siste året så arrangerte vi tur til Sebit, nesten i Tyskland, som var veldig spennende. Så jeg har fått et veldig stort nettverk, det har jeg, gjennom studentsamfunnet da. Jeg har vært på et prosjekt i litt over ett år nå, som er et stort prosjekt innenfor offentlig sektor. Selv om jeg har en rolle som utvikler, så er jeg involvert både med analyse, design av applikasjonen, og med test og utvikling. Jeg fikk enormt mye erfaring. Det er veldig mye annet man lærer på skolen, fremfor det å sitte hjemme og bare kode for seg selv. Faktisk ingen av de språkene jeg lærte på skolen, kunne jeg fra før. Hvert år når det går noen ut, så har de også en sånn hele galleri i Oslo der, da, eller halvparten, blir fylt opp av forskjellige firmaer som kommer for å liksom trekke til seg studenter som går ut. Da. Så du har enkel mulighet for å få jobb. Prøv å få hovedprosjekt i Funcom. I hvert fall hvis du tar spillprogrammering. Nei, jeg har aldri angret på det i hvert fall.